Trent Bulldog, of course, Indian Bulldog comes in. Then we can hand the medallion out to him off for whom the medal of the prize for whom he done everything all the team in the Arsenal has to shoot. They are Trent Park, Marcus Lee, so now I know that this first training is that I say this is on and I'll ask you that the also Norsk record for whom the medal of the Marcus Lee, so I'm going to have the medal of the medal of the medal of the medal of the medal. Det Sindri, det Markus, og det juniormesteren Halvor med Bonsbøt, det rekkefølge første 50. Jeg synes han trøtt i ryggskønne enn til Sindri Thor Jakobsen sammenlignet med forsøk i dag tidlig. Det Sindri Thor og Markus Liv, Markus som ryggspesialist, spesielt i kroppen og bassen, jo glimlende juniormesterarbeidet. Så kommer Bøsken igjen, Sindri Thor Jakobsen. Sendt et sjokk gjennom med publikum gjennom kroppene og han tok gullet på 2 meter pluss med 2 kilo på kroppene. Og vi vet at Sindri skal ha en føring på kanskje et sekund til Markus Lee på siste 50. Vi normalt fast i avslutningen på forholdsstedet. Halvor er forholdsstedet andre vei på andre på tredjeplassen. Og det Sindri som har en føring, men det en stor oppføring til Markus Lee. Det bare 4 tiendeler. Vi i gang med siste 50. Normalt sett Markus Lee sterke sett. Og vi ser da Markus Lee har stil opp. Han stil forbi Sindri Thor Jakobsen. Det Markus Lee fra Bergen som han som har størst bak siste 25. Og der på vei til gullmedaljen Markus Lee Bergensrommene gjør det på 2.02.77. 2.02.77. Det en vinnende tid. Og vi sitter i 2.02.63.65. Begge de to er under vinnende tid.